Hi, I'm Everton. G'day. Un momento, my friends. Yeah. Det grant? Is that grant? No. Det bra. Her gymmen, Gladiator Gym. Jævlig fett med at alt rødt. Det rått, ikke sant? Rødt rått. Masse apparater, ordentlig bodybuilding gym. Og som jeg sa på forrige vlogg, så kan du stå og flekse der borte i et svært speil. Her også et bra speil, bra lys, som har mye å si. Jeg driver med kampsport, det bra. Det rått. Let's go, boys. Going up to be beasts. Woo! Boom! Så i det speilet der så møtte vi Remi da, han stod fleksa der, eller fleksa, posa med dama her borte, eller kall det hva faen du vil. Det ikke kjærester, men det ikke kjærester, men det kjærester, men det ikke kjærester da. Så nå sitter de her, her gjengen, Kristoffer, Herman, Remi og Marina. Så heftig. Vi kjører back and biceps i dag, Remi sin økt. Så vi bare blir inn på den egentlig. Hva har du å si for deg selv, hva skjer da? Ja, bare krasjes. Ser? Som dere kjenner, eller? Ja. Ja, så jeg sa akkurat til Kristoffer at det bra, det gikk så jævlig fint. Når han krasja, eller var det litt ute i snøen i går, men hva skjedde egentlig med bilen? Det var Herman som kjørte, det var ikke meg. Men, Sykt, det var random som kjørte i Mexico. Og så er det deksel her, og så det går sånn og sånn, ja. Så det står sånn. Men så ja, det gir mening. Inn under den. Ja, for nå, dette skjønner jeg, vet du. Ripp da når han prøver å kjøre som meg. Ja, men det var basically egentlig bare et deksel som ble litt løst. Det jeg prøver å si, det ikke deksel som ble løst. Det Nei, unnskyld. Sånn flip. Så flip. Kan tenke deg flippen står sånn, egentlig inn. Det en deksel. Ja, det er flip. Og så ligger den under. Ja, ikke sant. Så klarte den å gå under der igjen. Mm. Så den skal egentlig ligge der, men den ligger der. Det er jo ikke så bra. Så det du egentlig bare må gjøre, dytte den bak og få den inn på ryktspor. Ok, ja, får du fiksa det selv da? Ja. Det er jo faen meg perfekt da. Så da gikk det jo bra enn den da. Enn noen bare har det ass, så bare fikse det selv. Hør på Kristoffer Olsen. Da gjør du det. Quick fix. Da er vi med på back and buy med Remi. Remi søkt. Det fra coach. Det programmet ditt liksom, det fra coachen din. Program i dag, ja. Nice. Heftig. Begynn med chin-ups. Her har vi noen andre jævler, som tror de vet hva de driver med. Jeg bare... Rått. Nice. Ever seen a devil with a halo? Ever seen an angel with some horns? Everybody got their own demons. Yeah. Everybody fighting their own war. When you move as fast as I'm moving, all the toxic things that I'm using, check this, I'm abusing, all the sex and the drugs and the boozing, the decision is mine for the choosing, but I can't understand what I'm losing, cause I've been this way, it's not a new thing, I know a Gemini can be confusing, split right down the middle like it's school me, no hiding, I bear all nudity, this is everything that comes with celebrity, criticism, ridicule, and scrutiny, think about what I spent on some jewelry, but it all comes back to me usually, and it's none of y'all's business, truthfully, y'all know about the fame, what it do to me, huh? Når er det hudding kommer av, da? Hæ? Når er det hudding kommer av, sier jeg? Nei, Føler jeg som Chris Bumstead når du tar av den her. Det er 6-7,5. Du passer på at han gjør det riktig. Her har vi mini-coach, basically. Eller coacher han, faktisk. Nei, bare følg med på det. Ja, det er lurt, ass. Ja, men det blir bedre hvis man trener to og kan følge med på hverandre, så skjer det ordentlig, liksom. Der har vi den, ass. En gang så må du bli for sterk for de jævla raps der. Nei, det er kjip, ass. Det er sjukt, egentlig. Ja, jeg tar det i slow-mo, så det ser fett ut.
Rier bestikkelse. Var det dine? Det han som bruker også. Ja. Hvor mange kilo er det? 67. 67? Ja. 11. 9-10. Ja, da tar han 10. Fy faen. Every night, you could try to be a better guy, but to understand a Gemini, angel, devil, it's both him and I. Demons in me, they just multiply. If I'm... Hold igjen. Bare... Kom igjen! Hold to til. Hold igjen. Fint. Nice, bro. Her har vi coaching, ass. Skal være på, den begynner å bli greit tett den der hettegenseren her nå. Nei. Og sitter den løst. Jeg tror som om du drar meg. Ja. Filmer du? Yes. Er gristungt? Kom igjen! To til. Og så hold. Det er faen meg litt nivå half-repping, ass. Fy faen, så tungt, ass. Skal prøve på samme? Ja. Ja. Det blir half-repping, vet du. Jeg kjørte jo faen meg half-reps. Jeg kjente det som faen i rett, så det var greit sett. Det blir half-rep. Let's go. Kom igjen. Nice. Hva sa du, Frank? Det er helt rett. Ja. Ja, nå er den bare ute her, altså. Jeg synes synd på det, men syk. Nå har noe, nei. Jeg skulle si også. Stå der. Skal jeg vise noe kult som... Det er noe som heter barrel distortion, har du hørt om det? Nei. Hvis du filmer på helt på siden av et kamera, så vil det være mer... Du vil være breiere, for det er vidvinkel på siden. Så hvis jeg filmer her nå, så ser jo armen din idiotisk ut, fordi... Så jeg skal vise deg. Her har vi couple goals, ass. Nice. Very nice. Very nice. Great success. Life is short and men like women lie, but a legend he can never die. You know? Ever seen an angel with someone? You know? Everybody got their own dream. Want to hold it? I can be an angel sometimes, I can be real fucked up. I miss you only sometimes, I give you real tough love. Cause I'm a devil with a halo. Ooh, oh, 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 oh. Yeah. Put the work in, so I try so hard to be perfect. But sometimes shit feels like a burden, cause I still ain't shit but a person. Switch lanes in the Porsche that I'm swerving. Tell myself slow down off the bourbon. When you drive like that made me nervous. Not tonight, not closing the curtains. When I die, not trying to see hell. Feel like I'm headed that way in a V12. And I just broke up with my female. On tour, had to do it by email. But that's all, I'ma save you the detail. Therapy with a beat and a freestyle. Either way, look today, I'ma be well. Cause I never wanna let them see me fail. I'm talking to myself, what's wrong with you? You should make some songs to turn up to. Thinking too much like you usually do. Till you drink some liquor, then you're cool. Det var faen meg lett, ass! Oi!
Ja, bra, ass. Det faen meg rått, ass. Det var 300. Another wipe check. Can't be late, Lord. Come on. Gratulerer. Fy faen, ass. Det er rått, ass. Let's go. Sånn er det å faen være sykt sterk, ass. Det er korona. Jeg har bare å spise mer på Mac-en. Det er bare jeg gjør. Ja. Du må se nedenifra, da ser du jo helt... Bad wipes? Ja, jeg føler at den har vært helt skjønt. Jeg føler at jeg ikke får det litt sånn. Ja, det er sånn varierer det som har sett her eller her. Jeg synes det er litt av en nabokrede. Så er det som bare få. Det er ut sånn. Opp med brystkassa. Og så liksom litt uten rumpa. Og innen magen liksom er fucked up. Hvis du får det, så ser sånn. Så er det sånn. Så du må liksom få den ned. Få den ned liksom. Ned skuldra? Ja. Ok. Der? Der, ja. Det er ikke dumt å avslutte med noen jævlig harde
og banke dritten ut av. Kjære min. Eller? Eit. Faen, ikke pratet til kamera på lenge. Men bra økt. Ville bare gønne en jævlig seig bra økt. Det er lenge siden jeg har boksa, så det er dritgøy å gjøre det igjen. Pluss jeg har aldri boksa på sånn dukke, så det var artig å prøve. Det er liksom, den beveger seg. En sekk er gøy, men en dukke var jævlig gøy, så gjort det en stund. Nå er klokka, faen meg, 1:30. I går tror jeg dro 2 fra gym eller noen. Takk for at dere så på. Stakkars dokke, men peace out. Guys. Like, comment, subscribe to my channel. People. Nei, vi snakkes oss. Vi snakkes så jævlig en annen gang. Faen, så estetiske sko.